Assessment problem 12.4 ligner veldig mye på 12.3. Vi har et uttrykk med et polynom i telleren og et faktorisert polynom i nevneren. Vi skal se hva det blir når vi invers Laplace-transformerer det. Vi kan se for oss at FAS her er da rett og slett et output fra et system. Og etter at det har vært igjennom en transferfunksjon og påvirket av et input. Igjen, ønsker å konvertere til formen A over S pluss 3, B over S pluss 4, C over S pluss 5, fordi at jeg ønsker det at det her skal fordeles, holdt jeg på å si, på disse tre brøkene her. Samme metode som i stad, for å få det over på felles nevner igjen, så må vi gange A-leddet med S pluss 4, S pluss 5 opp og nede, B-leddet, S pluss 3, S pluss 5 opp og nede, og så videre, bort igjennom. Da ender vi opp med tre ligninger med tre ukjente, for den basert på hvor mange S i A-en vi har som skal tilsvare den S i A-en, skal tilsvare 7. Det S-greiene her skal tilsvare 63, og det uten S på, det skal tilsvare 134. Så da får vi tre ligninger med tre ukjente, og løser disse og får 4, 6 og 3 på A, B og C henholdsvis. Så dette her, 7 S i A 63, S 134 over denne nevneren her, delbrøk oppspaltes til dette, så det blir en enklere form da. 4 S pluss 3, 6 S pluss 4, minus 3 S pluss 5, for det var en minus der. Og denne her ligner veldig på denne vi har på her, på rad 4, E minus AT, 1 S pluss A. 1 S pluss A, vent litt, skal vi se om vi ikke har den i vårt oppgave. Så er det ikke 1, det står 4 da, og S pluss A, i dette tilfellet så er A en 3. Så da blir det E i minus AT, og vi har 3-12 da som A, og 4-en havner bare på utsida foran. 6-en havner foran, det her minus 4 er nå A-en, eller 4 da, er A-en. Og så har vi minustegnen der, for minus 3 ligger foran. Og E i minus 5T, for det femtallet finner vi igjen der. Gange med U av T igjen for å vise at dette her trer i kraft når T er lik 0 og større. Da gjelder det her. Se på MATLABs måte å gjøre det på. S, eneste variablene jeg har i uttrykket opprinnelig. Delbruk oppspalt, eller partfrak, og så skriver jeg inn hele uttrykket på det formatet her. Legg merke til at jeg kan ikke skrive 7 S i A-en, jeg må skrive 7 gange S i A-en, så det gangetegnet må være med. Samme her, 63 gange S, kunne være fristende å skrive 63 S, men da skjønner jeg ikke MATLAB noen ting. Jeg bruker også konsekvent ikke mellomrom når jeg har gangetegn og deletegn, og så bruker jeg mellomrom når jeg har pluss og minus. Og vi ser det svaret som MATLAB presenterer er på akkurat samme formatet. Ikke mellomrom ved deletegn og gangetegn, men det er mellomrom ved pluss og minus. Som her. Og denne her er jo akkurat lik som det vi regnte fram til manuelt her borte. En i Laplace av ans, altså i Laplace av det svaret jeg fikk, det vil gi dette uttrykket her, som er helt likt til dette her, bortsett fra denne U av T som ikke MATLAB nevner. MATLAB nevner ikke at dette trer i kraft når T er lik 0. For moro skyld så prøvde jeg direkte i Laplace, og så skrev jeg inn hele det svære uttrykket uten å gå veien om delbruk og spalting, altså uten å gå via partfrak, og kom fram til akkurat samme svaret. Så MATLAB klarer helt fint å gå direkte uten å gå veien om delbruk og spalting.